Dette Louis. Han har en helt ny digital læringsenhet fra skolen. Men det gjorde ikke norskleksa noe morsommere. Det som gjorde norskleksa morsommere var Vegard. Vegard læreren til Louis. Tidligere brukte han mye tid på å oppdatere og løse problemer med gammelt utstyr. Fordi noen andre nå ivaretar teknologien, kan Vegard i stedet bruke tiden sin på å lage god undervisning. Teknologien gir også mange muligheter som Vegard vet hvordan han kan utnytte. Det har han fått hjelp til av lederen sin, Tina. Tina og ledelsen på skolen har en tydelig strategi og har gitt lærerne spillerom og tilgang til god opplæring. Atheas Skoleflex gjør det enkelt og bærekraftig for kommuner og skoler å frigjøre tid til de virkelig viktige oppgavene. Tjenesten kan bestå av alt fra utrulling, drift og sikkerhet til brukerstøtte, service og bærekraftig avhending. I tillegg kan vi bistå med veiledning til skoleeiere, skoleledere og lærere, samt årlig nullstilling og vedlikehold. Sammen kan vi sikre at flere lykkes med teknologi og læring, sånn som Vegard og Louis.